Takk skal dere ha for fin sang. Det var voldsomt gildt å få høre på den flotte sangen. Hele veien går han med oss. Og det er jo litt sånn for oss som vandrer sammen med Herren, så er det jo det at vi ofte tenker som så at har Herren mulighet for å kunne bevare oss gjennom livet? Sånn tenker vi. Men ifra Guds side så tenker han sånn, får jeg mulighet til å reise opp den djupest fallende, så har jeg all makt i himmel og på jord. Så Gud han ser det med et annet lys og en annen side enn det vi ser. For vi ser på oss, og så er det rundt oss, og så tenker vi at det er mulig for at Gud hele kan ta seg av oss og bevare oss. Og så tenker han på den andre siden, ja, får jeg bare lov å stelle med dette barnet mitt, så har jeg all makt. Ja. Hele veien går han der. Kjære Jesus, jeg vil be deg om du kunne få velsignet ditt hellige ord. Jeg ber deg om du kunne få tale, og at vi kunne få lov å lytte til ditt ord, alle sammen, i ditt navn. Amen. Vi skal lese ifra, så må vi se, kan vi ta den litt vekk, går det greit? Eller må jeg ha det så nærmere? Må jeg gjøre det? Ja. Og lage det ene litt vanskelig til. Vi skal lese ifra Lukas evangeliet kapittel 15, og vi skal lese ifra vers 1 og 2, og så ifra 11 til 32. Alle tollere og syndere holdt seg nær til ham for å høre ham, og både fariseerne og de skriftlærde knurret og sa, «Denne mannen tar imot syndere og eter sammen med dem.» Og han sa, «En mann hadde to sønner.
Den yngste av dem sa til faren, «Far, gi meg den delen av boet som faller på meg.» Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager senere samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro til et land langt borte. Og der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Men da han hadde satt alt over styr, ble det en svær hungersnød i det landet. Og han begynte å lide nød. Da gikk han bort og holdt seg til en av borgerne der i landet. Og han sendte ham ut på markene sine for å gjete svin. Han ønsket å fylle sin buk med de skolmer som svin nåt, og ingen ga ham noe. Da kom han til seg selv og sa, «Hvor mange leiefolk hos min far har overflod av brød, men jeg setter livet til her av sult. Jeg vil stå opp og gå til min far, og jeg vil si til min far, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg er ikke verdig lenger til å kalles din sønn. La meg få være som en av leiefolkene dine.» Han sto opp og kom til sin far, men da han ennå var langt borte, så hans far ham, og han fikk inderlig medynk med ham. Han løp ham i møte, falt ham halsen og kysset ham igjen og igjen. Da sa sønnen til ham, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg er ikke lenger verdig til å kalles sønnen din.» Men faren sa til tjenerne sine, «Skynd deg, ta fram den beste kledningen og ha den på ham. Gi ham en ring på hånden hans og sko på føttene. Hent gjøkalven og slakt den, og la oss ete og være glade, for denne sønnen min var død og er blitt levende. Han var tapt og er blitt funnet, og de begynte å være glade.» Men den eldste sønnen som var ute på marken da han gikk hjemover og nærmet seg huset, hørte han spill og dans. Han kalte til seg en av tjenerne og spurte hva dette kunne være. Og han sa til ham, «Din bror er kommet, og din far har slaktet gjøkalven, fordi han fikk ham frisk tilbake.» Da ble han harm og ville ikke gå inn, men faren gikk ut og talte vennlig til ham. Men han svarte og sa til sin far, «I så mange år har jeg tjent deg og aldri gjort imot ditt bud. Men meg har du aldri gitt et kje, så jeg kunne glede meg med vennene mine. Men da denne sønnen din kom, han som ødslet bort formuen din, sammen med horer, da slaktet du gjøkalven for ham.» Men han sa til ham, «Barn, du er alltid hos meg, og alt mitt er ditt. Men nå burde vi fryde oss og være glade, fordi denne broren din var død og er blitt levende, var tapt og er funnet.» Og nå skal vi ha 3 timer over den teksten. Og nå i den første timen så skal vi si litt om dette. Om disse 2 personene, disse 2 sønnene. Og så tenkte jeg i de 2 neste timene så skal vi stanse først for den yngste sønnen, og hvordan far og sønn møter hverandre. Og hvordan de alltid møter hverandre, den yngste sønn og far. Og så skal vi i den siste timen se litt på hvordan far møter den eldste sønn, og hvordan far alltid møter den eldste sønn. Sånn har jeg tenkt dette nå. Så fikk vi jo lese på bønnemøtet i dag, for dere som var der, fra Salme 25. Og der står det blant annet sånn, i vers 8, «Herren er god og rettvis, derfor lærer han syndere veien. Han leder de nedbøyde i det som rett er, og lærer de ydmyke sin vei.» Det ser vi gjennom Bibelen, og det ser vi også i Salmenes bok her, at det er noen som har en
spesiell evne til å motta lærdom fra Herren selv, det er synderne. Det er de nedbøyde, det er de ydmyke. For det er sånn at, som en har sagt, den som er nede kan ikke falle. Altså er du nede, så kan du ikke falle, for du er nede. Det sier seg jo selv. Det er dere med på. Men å merkelig være nede, da kommer du ikke lenger ned, altså, for du er nede. Altså de nedbøyde og synderne som er nede, de kan ikke falle. Og det er på deg på sånn spesiell måte som Herren får lov til å få vise seg selv for. For han har liksom ikke noe å ta vare på lenger. Jeg har liksom ingenting selv, for jeg er jo nede. Og derfor så står det også sånn i salmene, altså, de dras imot Jesus, altså toller og synder, så står det. De dras imot Jesus på en sånn måte. Ja, underlig det er det, det livet. Underlig er det livet i sammen med Jesus. Og det var også det ble tatt frem på åpning i dag morges på frokosten. Aldri, aldri jeg min trøst slippe kan i jordens daler. Du som har min sjel forløst og som fred i hjertet taler. I ditt navn la hjertet briste, så skal jeg deg aldri miste. Ja. Hva er det for noe? Jo, det er synderen som får smak på Jesus. Ja. Han har en bevarende makt. Og så står det noe om dette i dette kapittelet her i Lukas 15, om dette, at det var spill og dans i huset, i farshuset. Og det er noe som den eldste sønnen ikke kan noe med. Det er den gleden over synderen som vender om. For han er bare ute og arbeider han. Og kave på og styre på. Og hvis du hører noe spill og dans, noe glede, noe sånn fryd, jeg vet, synder som vender om, så er det etter, nei, det må være noe galt med det der. Ja, skjønner du. Det kan ikke være helt rett det der. For det skal jo være så tungt og vanskelig da. Ja, ser du? Da vil han ikke inn. Hvorfor? For han kjenner ikke fryden ifra forsoningen. Skjønner du det? Han kjenner ikke fryden ved evangeliet. Ja. Og så blir det sånn. Så han bare ute. Og denne teksten, denne lignelsen som Jesus brukte når han talte, er en svært viktig tekst. Og jeg tror det er mye viktigere enn vi tror. Og tekstene blir ofte kalt for den bortkomne sønn, men det er så mye mer. Og mange ganger så blir det talt om i sammenheng, hvor en snakker gjerne om folk som kom på skråplan i livet, en alkoholiker eller en narkoman som kommer hjem. Og så blir det talt om den hjemmeværende sønn, noen taler om den som en kristen, og andre som en fariser, og som ikke står i et rett forhold til Gud. Og jeg tror det er sånn at dette er den mest leste teksten i når en prest eller predikant eller noen får lov å komme og tale i et fengsel. Ja, da tar de frem den. For det tror jeg det passer så godt, for nå er jeg kommet på en plass der de kan kjenne seg igjen. Sånn tenker en mange ganger. Men det har noe viktig å si oss. Denne teksten har på mange av oss mange tanker om, og vi har sikkert mange tanker om hvordan den skal legges ut. Så når en tror at en kjenner teksten, så sitter en ofte og tenker på at de må forkynne rett om de to sønnene. Den bortkomne og den heimeværende. Og da er det sikkert mange her nå i formiddag som sitter akkurat sånn og tenker, ja, nå skal vi følge godt med. For hva sier han om disse to, så er det rett sånn som jeg tenker om denne sak. For det er en tekst som vi kjenner så godt.
Og da, hvis vi sitter med en sånn tanke, så er det vanskelig for Gud å fornå oss. For da er vi opptatt av om det blir rett, det som blir forkynt, eller at det skal nå til meg. Men nå skal vi få lov å sette oss ned, og så skal vi få lytte til teksten, og så skal vi be Gud og den Hellige Ånd om at han kunne vise oss noe for min egen del. Faren delte ut arven til den yngste sønn før sin død. Mens han var i sitt virke, det kan skje, men det er ikke ofte vi ser det i jordlivet. Vi var inne på det i går, at det var ikke alle disse bildene her, lignelsen, som er sånn som det er i det daglige, sånn som vi opplever det. Men når det faren vet samtidig at sønnen skal bruke arven for å reise langt bort i et land langt vekke, for han egentlig ikke er glad i meg, da er det sjelden at vi opplever at faren er så villig til å dele ut arven på forskudd. For det vi vet det er da, at når han da gir han stikk i motsett som jeg hadde tenkt og sånn som jeg ville bruke arven. Så her bruker han egentlig et bilde på dette som vi ikke kjenner oss igjen i forhold til hvordan dette egentlig er i jordlivet. Men det du skal vite, at det er Gud i himmelen. Han er sånn som deler ut til alle. Guds kjærlighet er sånn at han lar sola gå opp både over rettferdige og urettferdige. Han deler ut rikdom. Han deler ut evne. Han deler ut anlegg. Han deler ut mulighet til alle mennesker, uavhengig hvordan de stiller seg til hans nåde og kjærlighet. Det gjør han. For han er bare sånn. Han er bare sånn. Så deler han ut til alle mennesker. Og det var noe som Asa fikk erfare, det sa han så tydelig i Salme 73, vers 3-5. For jeg ble harm over de hårdmodige, da jeg så at det gikk de ugudelige vel, for de er fri for lidelser inntil sin død, og kroppen deres er velnært. De har ikke menneskers møye, og er fri for menneskers plager. Deles ut, så de får så mye i tida. Den andre sønnen, han hadde aldri gledet seg. Selv om han arbeidet under farens omsorg, og visste at han skulle få arven. Og det er heller ikke naturlig. Mange unge som har odelsretten, går hjemme og arbeider uten stor lønn i mange år. Fordi de vet at en gang skal jeg overta gården, og da går det voldsomt greit å være noen år, og gå noen år der uten å ha så stor lønn. Dermed er det ikke så viktig. Men slik er det ikke for denne. Han hadde aldri hatt noe glede av dette. Hele dette kapitlet som vi har lest, en tale til deg som det står om, som vi var inne på, toller og syndere og farisere og de skriftlærde. Det vi skal legge merke til, er at han taler til deg som har møtt Jesus i ord og gjerning, deg som har hørt Guds ord. Det er deg han taler til. Deg som det skildrer, er mennesker som møter Gud, og hva som blir resultatet av dette møtet med Guds ord. For der Guds ord forkynnes, der skapes der alltid et resultat. Altså det er en spesiell tale til oss som har hørt og som sitter og hører Guds ord. For det skjer noe når vi hører ordet. Og Gud vil at alle mennesker blir frelst og kommer til å kjenne sannheten. Men det er en kjent sak
at mange kommer ikke til denne erkjennelse. Djupest sett er alle mennesker Guds eiendom. Han vil ha alle skapt i sitt bilde til samfunnet han. Men arvesynden og det livet vi lever, tenker, sansene og den naturen vi har, gjør at vi i utgangspunktet vendt med ryggen imot Gud, alle som en. Ingen forskjell. Om du er født og vokser opp i en kristen heim, går på møte hver eneste dag, så er du likevel, slik som du er, vendt med ryggen imot Gud. Du har ingen naturlige forutsetninger for å høre til Gud. Du må bli født inn i det. Født på ny. Bli et nytt menneske. Snutt helt om. Ingen ny livsførsel, men en ny fødsel. Det taler denne teksten om. Det er ikke nok at du er født inn som et menneske, men du må fødes en gang til ved at evangeliet om Jesus blir din djupeste skatt. Hverken mer eller mindre. Evangeliet om Jesus blir din djupeste skatt. Og når du møter en kjærlig Gud, en frelser, en far, så skjer det noe i livet. Og det er mulig at denne kontakten i Guds ord ikke medfører en reaksjon, sånn sett, men det medfører enten til frelse til fortapelse. Gud kaller begge disse to sine sønner, fordi at Gud har født hele menneskeslekten og vil at alle skal bli frelst. Så stor kjærlighet har Gud til oss og til deg, uansett om du er gått på skråplan i ditt liv, eller at du ønsker å høre Jesus til. En far hadde to sønner. Det er ikke den bortkomne og en som er hjemme. Det står der ikke. Det er noe vi har lært oss til. Det står ikke det i Bibelen at det er en som er hjemmeværende, en som er bortkomne. Det står ikke. Det står at en far hadde to sønner. Det står at han hadde den yngste, og at han hadde den eldste. Den eldste var hjemme hele tiden, men han var allikevel bortkommen. Hvorfor? Fordi enten det var den yngste eller den eldste sønn, ingen av dem var glad i far. Derfor så var de bortkomne, begge to. De hadde samme sinne for far, begge to. Ingen av dem var glad i far. Den ene var glad i misjonen. Den andre var glad i verden. Skjønner du? Den ene var glad i det de kaller ytre Guds rike, menighetsliv, arbeid, tjeneste. Den andre var glad i livet i verden, alt jeg måtte oppleve, alt jeg måtte nyte. Ingen av dem var glad i far. Derfor så de bortkomne, begge to. Far sto i veien for dem, slik at de ikke fikk gjøre slik de egentlig ville. Det er noe som er viktig for dere og for alle kristne, nemlig at en blir glad for at syndene mine er tilgitt og glemt. At de er borte fra Guds åsyn, borte fra Gud. Jeg kan ikke være Jesus foruten for noen pris. Skjønner du? Og det er det viktigste for oss i livet, at vi kunne få lov å eie det med oss. Og det er bare de som er kristne. De som Jesus har blitt skatten for. Ja. Kan ikke miste han, for han har kjøpt meg så dyrt med sitt eget blod. Og jeg er hans dyrebare eiendom. Tenk der. Hos jeg, og så du. Og så vil han bo hos oss. Og så tales det om brud og brudgom.
Og som jeg sa, i utgangspunktet var disse to ganske like. De hadde samme oppvekst, samme oppdragelse, samme omgivelser, samme forutsetninger for at det skulle gå de vel. Alt så likt ut, og alt var likevel på det ytre plan forskjellig. Og sånn er det i en søskenflokk, alle forskjellige. Og samtidig dere som er eldre her, så ser dere, når jeg ser dere som er litt eldre her, så vet dere at i deres søskenflokk, så er det noen av dere som er på himmelveien, så er det andre som ikke er det. Kjenner litt noen av slekten her, og det er det sikkert for en del av dere som er yngre. Men å ha det samme oppdragelse, samme mor og far, var med på det samme, og så videre. Og noen ble dratt inn i evangeliet, og andre ikke. Livskursen ble forskjellig fra person til person i en søskenflokk. Og alt avhengig av om evangeliet får fest i sjelslivet. Ja, det er det avhengig av. Den ene gikk og tenkte på at nå er tiden inne for å kunne løsrive meg ifra åket, ifra strevet, ifra kravet, ifra kristendommen, slik jeg kan bli fri og gå ut og leve livet. Slik tenkte den yngste. Nå har jeg levd lenge nok i dette trange mørke hålet. Nå må jeg ut. Nå vil jeg ut. Den andre tenkte at jeg skal klare å bære byrden. For det er ikke lett. Kristendom er en byrde. Men en dag får jeg arven, så jeg skal nok holde det ut. Han så frem til lønnen for sitt arbeid og sitt strev. For sin utholdenhet, jeg skal nok klare å leve gjennom dette. For noen blir det slik, et strev og et krav. Alle eller nesten alle i familien bekjente seg som kristne, og det vil være et større offer og nederlag å gå ut og skjeie ut, ikke sant vel, ifra flokken. Så dermed så skal jeg bare holde det ut. Jeg skal gå på møte, jeg skal gå og høre Guds ord. Jeg skal nå klare å holde det ut. Men jeg har ingen glede av det. Det jeg kan ha glede av, det er hvis jeg får arbeide litt i gang, og føre meg noe virksomhet, og kan få gjøre noe praktisk eller et eller annet sånt, noe så. Jeg kan få bruke meg litt i gang på et eller annet område. Men det er dermed å sette meg ned og høre og lytte til Jesus er kommet for syndere. Nei, det holder jeg mest ikke ut. Det holder jeg mest ikke ut. Den eldste sønn. Jeg har ikke behov for en som tar bort synd. Deres unge, det skjer noe i ungdomstiden. For dere alle sammen. Det begynner gjennom 12 år, 13 år. Brytningstid, den laglige tid, der bryter noe på. Og da er det viktig for dere at det lydhør for Guds tale. Du må komme inn på rett spor i forhold til ordet, i forhold til sannheten, i forhold til synder og i forhold til nåden. For ellers så kommer det til å bli sånn at du skjer ut, enten ut i verden, eller at du skjer inn i det religiøse flokk. Begge deler lever etter kjøtet. Galaterbrevet taler om at det er de som igjen ville komme inn under loven. Dere lever etter kjøtet. Så det er så viktig for dere at komme på rett spor i forhold til Jesus og nåden. Nå er det noen av dere som er ungdommer, noe av det som kan være tyngst som er vanskeligst for foreldre. Det er egentlig der som dere i ungdommen, dere som er unge nå, får et sånt forhold til foreldrene, at de mister kontakten med dere. Det er ringt for mor og far. Det kan du tenke. Og slik at de føler at foreldrene føler at de er mest i veien. Det er mange foreldre som opplever det når ungdommene blir tenåringer og så videre. Sånn at det bare ungdommen blir opptatt
med foreldrene så lenge de kan bidra med noe overfor meg, men de ikke egentlig glad i mor og far. Bare så lenge de kan få litt penger, klær og så videre, sånt noe, ja, så er det greit liksom, men ikke noe mer. Mens mor og far ønsker bare å være mor og far. Skjønner du? Det er der. Det er slik mor og far vil ha det. De vil at du som et barn skal være deres barn. Ikke fordi du vil ha noe av dem, men fordi de er mor og far. Fordi at du er glad i dem, fordi de er din mor og far. Forstår du det? Jesus er sånn, han vil bare være din far. Han vil være bare din frelser. Han vil bare være din forsoner. Han vil være din venn. Slik er han. Han vil eie deg. Men på en måte er det når du vokser opp, så får denne betydningen som mor og far, det blir mindre. Men når det gjelder det åndelige rike, Guds rike, må du aldri vokse ut av nådeforholdet. Men det blir mer og mer inderlig og dyrbart etter hvert som tida går. Det må det, for deg og for meg. Jeg tror jeg kan si det sånn for min del. Jeg er mer takknemlig for jeg er et Guds barn i dag, eller jeg var for 20 år siden. Tenk at jeg er hans, og han er min. Og at jeg eier syndens forlatelse og Guds vennskap og fred over mitt liv. Tenk for nåde. Tenk for nåde. Han vil bo hos meg, og han vil bo hos deg. Dette må få lov å vekse mer og mer. For mange unge i denne brytningstid, Gud begynner å arbeide på sjeler og i sjeler. Gud taler sant om ditt liv, din vandring, din synd. Det er avgjørende tider i ditt liv. Og det er da livskursen blir så forskjellig. For Guds ord ønsker nemlig å ramme samvittigheten. At det i verden ikke skal gi deg noe. Og at alt ditt arbeid og strev på frelsens vei ikke skal gi deg noe. Hverken den ene eller den andre siden. Det skal ikke gi deg noe. Den ene, altså den eldste sønn, har bestemt seg for at han skal klare åket. Han har beregnet omkostningene, tenkt over det. Og som jeg sa, de har sett at det kanskje koster mest å gå bort ifra kristendommen. De har det. Far og mor blir lei, alle søstrene blir lei, slekter blir lei. Og så går han der, og så kler han seg egentlig ikke over der. Og så får liksom ikke Gud komme til inn i samvittigheten og tale til meg, for jeg er jo så mye med i all slags arbeid og tjeneste. Ja, så går det bare der. Aldri glad. Fortvilet egentlig går gjennom helt liv sånn som det. Bibelen taler om det er mange sånne. Jeg må derfor finne noen smutthold for å dyrke sin egen vei i livet. Hvor en kan finne glede på en måte i verden, for ellers så holder en det ikke ut. Den eldste sønn fikk aldri noen glede av selve far. For den gleden finner en ikke der Guds folk samles, der de blir glad, der kjenner en på tomhet i livet. Og du skal legge merke til det når det blir varmt i fars huset. Når festen begynner. Gleden er store. Og vitnesbyrdet for de som lever med Gud er friskt og ekte. Og varmen der kommer der, da blir de så skuffet. Ja, for de er utenfor. De blir så skuffet. Og så de som rundt den og sitter rundt, de blir så glad. Og når det er en til,
så hadde et friskt og godt vitnesbyrd. Tenk meg på himmelvei, så sitter han noen der han er mørk i setene, for han er bare en trell. Den eldste sønn. Ja, skjønner du? Den himmelvide forskjell. Men Gud, han kaller de inn, de eldste. Ja. Han elsker de eldste sønnene. Men evig kjærlighet. Det gjør han. Men det er vanskelig å nå. Det er så voldsomt vanskelig å nå. For de har så mye. Du tenker vel på daglig, men ikke for en arv. Alle mennesker som møter ordet evangeliet tenker i utgangspunktet på at dette er byrde. Dette er vanskelig, dette er krav, dette er slitsom. Alt Gud krever, så vokser søsken opp side om side. Hører Guds ord, går på møte. Er med i den kristne forsamlingen, så kom det dette punkt at han bestemmer seg for å følge den veien som er staket ut. Og han hører ikke på råd ifra så mange, men han staker ut den veien som en ønsker. Hvis noen spurte den eldste sønn om han var glad i faren, da ville jeg tro at han ville sagt ja. Tror du det? Han ville sagt ja. Hvorfor? Fordi han visste det var rett å si ja. Og sånn kan vi, hvis det en forstår det rett og sier at jeg er en synder, så sier han ja, jeg er en synder. Hvis en forstår det en forsamler rett og sier jeg er en fariser, så sier han ja, jeg er en fariser. Bare for å slippe unna samvittigheten, Guds tale inn til samvittigheten, så jeg skal nå meg. Ja. Skjønner du det? Men den som er nede, han kan ikke falle lenger. Og han er bare en synder som får nåde så Gud. Da kan han ikke falle lenger. Far har kun det ønske å få være far. Dra sønnene inn til seg. Han har dette ønske at de skal få legge vekk sitt strev. Han har det ønske at de skal komme hjem. Men de som er langt borte, enten de har gått ut i verden, eller de har gått langt borte, de som er hjemme. Den andre, den yngste, han var ikke så karakterfast, men han var mer selvstendig. Han hadde gjort opp sine egne meninger, og han så frem til den dagen da han kunne rive av seg i repet, åket, og dra ut med alt det han hadde. Alt som han hadde av verdi, evne, anlegg, skulle nå brukes på å realisere seg selv. Nyta livet. Og før i tiden var konfirmasjonsdagen en slik dag. En av voksen, og mange hadde sin første rus på konfirmasjonsdagen en helg og etter. Og nå er det ofte dette at det skjer da jeg er ferdig med grunnskolen. Da kan jeg gjøre som jeg vil. En ser en forandring, så mange ungdommer, det skjer noe. En vekser mer og mer vekk ifra det en hadde og var lært opp i. De river av seg også og kaster seg ut i det en så frem til. Og det ser ut for meg som han har lenge gått og tenkt på den dagen da han kunne få lov å reise ut. Nå er jeg stor nok. Nå har jeg nok å klare meg selv. Han hadde ikke dette forholdet far, at han betydde noe for han. Og for meg synes jeg det er et sterkt bilde, et maleri av Nikolai Astrup, den kjente maler Nikolai Astrup fra Jølster i Sogn. Han har malt et maleri som han kaller Sankthans. Det tror jeg henger på Nasjonalgalleriet. Det er et eget galleri oppe i Førde, rett ut forbi Førde, så kan du gå og se på mye av disse bildene. Nikolai Astrup, og han var sønn av en prestesønn, var han. Og han gikk der, og så han på de som ferde Sankthans. For når han levde, så var det slik at Sankthans, det var en dag, da festen var stor.
alkoholen så løst. Og der har han malt seg selv inn i bildet der han sitter oppe på, som ungdom, oppe på haugen, som ganske ungdom, og så ser han ned på sankthansbålet, på disse som har fest, og så ser vi hvordan han lengter. Tenk, nå er det bare øyeblikk, så kan jeg være med deg. Så skal jeg rive ifra meg åker med hver prestesand, og så skal jeg være med deg. Sånn er det så mange som har det. Og det er det svære. Og mange har gått bort ifra Jesus i ungdommen. På den måten, Guds ord ble et åk for dem. De kom ikke til frihet. Og så reiste de ut. Så mange. Og Jeremias 3:20 har talt så sterkt om det. I vers 33-36, hvor mange ser på Guds ord. Og når dette folk, eller en profet, eller en prest spør deg, hva er Herrens byrde? Da skal du si til dem hva som er byrden her. Og jeg vil kaste dere bort, sier Herren. Den profet og den prest, og denne folket som sier Herrens byrde, den mannen og hans hus vil jeg hjemsøke. Slik skal dere si til hver til sin neste og hver til sin bror. Hva har Herren svart? Hva har Herren talt? Men Herrens byrde skal dere ikke nevne, for hver manns eget ord skal være hans byrde, fordi dere har forvansket den levende Guds Herren, herskarenes Guds, vår Guds ord. Og så blir det ei byrde. Og så sier H.E. Bislett når han taler, når han legger ut denne teksten, og den som for hvem Herrens ord er en byrde, skal Herren selv hjemsøke. I skal ikke lenger kalle profetord en byrde, men Herrens svar og Herrens tale. Deres eget spottende ord er tvert om en byrde. Det at de har forkastet Herrens ord er byrden, ikke selve ordet. Skjønner du det? Det er nemlig det at den yngste sønn forkaster ordet og ikke vil gå inn til porten til friheten som er selve byrden. Vi snakker om generasjonsproblemer og utfordringer. Det hadde de her også. Begge disse to ønsket at farshuset skulle være annerledes. Begge to. Den ene ville hatt mer frihet. Andre måter å gjøre ting på. Synden ikke skulle bli så påkalt, rammet. Han ville utvide horisonten. Fått mer ut av verden. Inn. Så skulle jeg nok kontoret hjemme, så kunne jeg treves. Men når dette ikke går, så kan jeg ikke forspille mitt liv. Jeg må ut herifra. Den andre, han ville ha mer av arbeid, tjeneste, utholdenhet og offer. Og når far bare var interessert i å gi og være far, så var det ikke så lett, for det ble for enkelt for han. Han ville gjøre det trangere og mer snevert på den ytre arenaen, men innsiden av den kunne han ikke forandre. Og det så han ikke. For fra hjertets innerste kommer de vonde tanker, ond lyst, hat og så videre. Og dermed så ble det aldri gledes jo han, nei. Når far ville ha han inn, og nå skal vi glede oss, så kunne han ikke det. Nei, jeg må være ute og arbeide, jeg kan ikke få spille min tid på sånt. Nå må jeg tjene, nå må jeg arbeide. Nei, det er for lett. Evangeliet er for lett. Altid for lett for den eldste sønn når den yngste kommer hjem. Det er for lett for han. Han som får spilt alt, det er for lett. Så ser han ikke seg selv. Så går han bare der. Og så er det noe som jeg har tenkt på av og til, som jeg synes er så gildt, sånn så Gud omhandler dette i denne lignelsen. Det han sier når den yngste sønn kom hjem, så står det så fint at han fikk han frisk tilbake. Ja.
Da kan du se det for deg de årene den yngste sønn har levd et utsvevende liv, møtte seg med det som var for sviner. Og hvordan han så ut, det vet jeg ikke. Men det var i hvert fall et liv som var slik at det var ikke mors og fars beste barn. Men når faren så han, og så sier han det til den eldste sønn, at vi må glede oss, for jeg har fått han frisk tilbake igjen. Ja, slik alltid far. Han går alltid ut og taler vennlig til den som er langt borte, så kommer nær ved. Tenk, jeg får han frisk tilbake igjen. Og en hvert synder som vender om, og en hvert menneske blir et kristen, han blir frisk i et nu. Helt frisk. Uten synd. Uten nederlag. Helt ren i Kristus. Helt frisk. Ja. Og det er du som sitter nå i denne formiddagsstunden. Du er helt frisk i Jesu blod. Skjønner du det? Ja. Helt ren i hans forsoning. Det er ikke lyte på han. Det er ikke lyte på han. Og den underlige gav seg sånn utslag, disse to, i to forskjellige måter å innrette sitt liv på. Den ene i religionens, eller det religiøse sitt liv. Den andre i det ville, nyte og bruke. Og så sånn var det. Med disse to. Og sånn er det alltid med de to sønnene som er ute. Og nå har vi talt litt om de. Og så var det når vi skulle se videre på det, så var vi kunne få tale litt til dem. Og ta oss enda mer. Og se hvordan han vil omfavne oss med sin bondløse kjærlighet. Hvordan han vil gi oss klær. Hvordan han vil gi oss sko. Og hvordan han vil gi oss ring. Og hvordan han vil tale til den eldste om at alt mitt er ditt, nå må du komme hjem. Du sa, forvilla deg bort inne på bedehuset. Ja. Nå må du hjem. Du kan forvilla deg bort inne på bedehuset, like enn som du forvilla deg bort langt der borte. Ja. Og så er det noe merkelig med far. Ja. Jeg synes det er så fint hvordan han drar på synderen samme hvor de er henne. Og den makt han har. Og som jeg sa i går, så jeg vil avslutte med i dag, i formiddag. Han leder inntil han finner dem. Ja. Samme hvor de er henne. Og nå er det spørsmål til oss her, for han leder oss opp. For han finner oss på denne helgen. Kjære Jesus, takk at du er sånn at du leder, og du søker, og du finner, og du drar oss inn til deg. Herre Jesus, takk at du er så uendelig god, og du har ditt ord. Gitt så dyrebart til oss, sånn at vi skal kunne finne deg. Og så er det sånn at ingen av oss finner deg uten at Faderen drar oss. Kjære Jesus, så vil jeg be deg om at vi kunne bli dratt inn til deg, Jesus, at du må være umistelig for oss. At koste hva det koste vil, men jeg må være hjem til himmelen. At det ikke bare må bli noe vi har på utsiden, men virkelig på innsiden. At det viktigste for oss er å være din, å være frelst, og at folket må bli funnet i deg. Kjære Jesus, vi ber i ditt navn. Amen.